Mitt navn Heidi Nagelikker, og jeg banksjef i Flekkefjord Sparebank. Her driver vi først og fremst med banktjenester, men en av våre aller viktigste oppgaver er å bidra til at de lokalsamfunnene som vi er en del av, er gode steder å bo og gode steder å vokse opp. Og i den anledning så er lag og foreninger en veldig viktig del. Her i Flekkefjord så er vi så heldige og har mange helt fantastiske lag og foreninger som bidrar til nettopp dette, og skaper sunne og interessante aktiviteter både for barn og for voksne. I dag så er det derfor en viktig dag for oss i Flekkefjord Sparebank. Vi skal nemlig opp i Unesalen og signere en ny sponsoravtale med Flekkefjord Svømmeklubb. Hei. Hei, og takk for sist. I like måte. Er du klar for signering? Yes. Som du vet, så vil vi i banken gjerne fornye sponsoravtalen med svømmeklubben. Og avtalen, den innebærer at vi fortsetter samarbeidet i minst 2 år til. Så vi setter veldig stor pris på den fantastiske jobben som dere gjør her i klubben, og ønsker dere masse lykke til videre. På vegne av svømmeklubben sier jeg tusen hjertelig takk. Dette betyr utrolig mye for oss. Og det betyr at vi kan opprettholde alle aktivitetene i årene fremover. Dette betyr også at vi kan bruke mye mer ressurser på svømmetrenere for både D, C og A og B-partiet. Så da signerer vi avtalen? Kjempe! Skulle gjerne tatt en handshake med deg nå, men det kan vi jo ikke i disse tider. Men jeg har en idé. Mine mål er å se hvor god jeg kan bli og perse på stevner. Og jeg driver med svømming fordi jeg har alltid elsket bada, og det er sosialt, og det er god trening for kroppen. Jeg har holdt på med svømming helt siden jeg var 4-5 år gammel. Mine mål er å kose meg på trening med vennene mine, og holde meg